Her er vi ute på fiske med havsula igjen. Og det er torsdag 6. august. Og Andy fra Skottland, han har nå forferdelig tungt på kroken sin. Vi tror det kan være en stigertorsk, eller kanskje en kveite. Det har litt kveiteoppførsel her. Vi får se. Og vi tror at det er kveite, ja. Vi ser det brune her nå. Vi kommer tilbake. Da har vi fått kveite ombord, og vi har veiden til minst 20 kilo. Vekta vår er litt usikker.